Hei, hei alle sammen. Og hjertelig velkommen til denne samtalen i regi av Arkivverket. Jeg heter Inga Bolstad. Jeg riksarkivar og leder Arkivverket. Og hvorfor bryr Arkivverket seg om kunstig intelligens? Er det nok noen som tenker, driver ikke de med gamle arkiver? Jo da, vi har mye papir og mye arkiv hos oss. Vi bevarer jo tross alt nasjonens hukommelse. Vi passer på at de beslutningene som fattes rundt omkring i stat og i kommune blir ordentlig bevart for ettertida. Og hvorfor gjør vi det? Jo, vi gjør jo det fordi det er viktig. Og hvis du en gang i framtida vil sjekke hva som ble besluttet rundt din helse, eller din tomt, eller din pensjon. Det er viktig for forskere, det er viktig for journalister, og det er viktig for hver og en av oss. For det er i arkivene det ene sanne svaret på hva som skjedde faktisk ligger. Og derfor er jeg opptatt av kunstig intelligens, for det gir oss jo vanvittige muligheter. I Arkivverket så har vi brukt KI lenge. Jeg skal ikke plage dere med detaljer nå, men det er jo for eksempel nyttig når vi skal søke gjennom kilometervis med dokumenter for å finne den informasjonen vi ser etter. Og lista over områder der AI vil gripe inn i hverdag og arbeidsliv, den er jo endeløs. Og i dag, i denne debatten, da er vi mest opptatt av hva skjer når kunstig intelligens brukes i saksbehandling. Kan vi stole på at beslutningene er riktige? Arkivverket, vi ba Respons Fakta spørre folk om de stoler på staten hvis den bruker KI når vi tar beslutninger. Og den superkorte versjonen er omtrent sånn. De som jobber i staten, de stoler mest på staten. De som jobber i det private har en god del mindre tillit til statlige beslutninger, og det er jo kanskje ingen bombe. Men når vi spør om de har tillit til offentlig saksbehandling hvis man har brukt KI i prosessen, da stuper tilliten i begge gruppene. Og da er det ikke lenger så stort skille mellom privatansatte og statlige ansatte. Så man stoler altså mer på egen vurderingsevne og godt skjønn enn på maskinens intelligens. Det kan lese kronikken på nettsiden vår. Så det var folkets dom. Men hva tenker denne flotte gjengen her med eksperter? Da vil jeg introdusere Line Koll. Vær så god. Hun er direktør i Datatilsynet og er... Jeg vet du er opptatt av regulering. Vi har Inga Strymke, som er fysiker, forsker på NTNU. Og du er jo kjent fra en rekke podcaster og programmer, og du er kanskje Arendals mest busy person. Hans Christian Holte. Du er jo sjefen for veldig mange vedtak som fattes hver dag. Og du er jo den eminente lederen av NAV. Så har vi Jon Jaren, som også er en som... kan mye om AI. Du er AI-direktør i Microsoft i Norge og Danmark. Og det var Microsoft som også eier ChatGPT. Så har vi Øyvind Akerhaugen, som er min kollega og utviklingsdirektør i Arkivverket. Og til å lose oss gjennom samtalen så har vi vår eminente Kjetil Sviland, som også jobber i Arkivverket og skal lede debatten. Og så er det sånn at dette blir streamet, og vi kommer til å gjenbruke deler av samtalen senere. Så nå bare gleder jeg meg til samtalen, og overlater ordet til deg, Kjetil. Vær så god. Takk, Inga. Ja, jeg skal få klappe, så det var ikke meningen å avbryte.
Men dette blir spennende. Tillit er utrolig viktig for Norge. Det handler jo om produktivitetsvekst, det handler om at maskineriet går. Så da er det spennende å, skje, å diskutere hva som skjer med tilliten hvis man bruker KI. Og undersøkelsen så tydelig. Tilliten synker. Men er det klokt? Det håper jeg at vi kanskje vet litt mer om, vi som her og hører på, og jeg som stiller spørsmålene, når dere prater litt om dette og mer til i seansen som ligger foran oss. Men Inga Strømke, vi begynner med det. Jeg er glad du rakk hit. Du kom nesten løpende. Men hva tenker du når du hører at folk mister, eller tilliten til staten synker, når folk hører at KI har vært involvert i prosessen? Da tenker jeg på en utfordring som jeg hadde i fjor, fordi jeg forsker på det som heter forklarbar kunstig intelligens. Altså, vi har et eller annet kunstig intelligenssystem, kanskje en maskinlæringsmodell, som tar en eller annen beslutning kanskje bedre enn vi mennesker. Og så er spørsmålet, hvordan kan vi forklare den beslutningen til rette mottaker? Det være seg en ekspert, en sluttbruker, en jurist, hva nå enn. Det er mitt forskningsspørsmål. Og det ene der er liksom spørsmålet om hvordan representerer informasjon fra et komplekst system. Men det andre er, hva er en forklaring? Hva at de opplever et menneske at jeg har forklart noe til dem? Og da skulle jeg gå i gang og lage spørreundersøkelser. Jeg skulle lene meg liksom ut i kommunikasjon og humaniora og sånn. Og da lærte jeg en ting. Det er hvordan du stiller spørsmålet er veldig avgjørende for hvilken informasjon du klarer å få ut av den du spør. Så du får ikke stille ledende spørsmål. Og mottakerne er nødt til å forstå hva du mener med spørsmålet. Og jeg tenker, sånn, kan vi stole på kunstig intelligens? Jeg forstår etter beste evne ikke hva vi mener med det spørsmålet. Dette er ikke ment som ramsalt kritikk, altså. Det er helt greit. Det er mer det er en utvetydighet, eller den, ja, det er en tvetydighet der i tillit, stole på. Altså, kan man stole på en datamaskin? Altså, en datamaskin er ikke en aktør. Ikke sant? Det er ikke meningen å stole, altså kan jeg stole på en buske, liksom? Det er vanskelig, og det andre er kunstig intelligens. Folk forstår helt forskjellige ting under det begrepet. Det finnes folk som tror at kunstig intelligens, det er ChatGPT og kun det. Ja. Kunstig intelligens er en samlebetegnelse, det er fagfelt, det er en trussel, det er en drøm, det er så mye forskjellig. Så det, derfor plager jeg seg med å håpe å si, kommentere på svarene på det spørsmålet. Men tillit, det handler jo om trygghet til en viss grad. Det som jeg tror jeg har fått med meg, så driver du med isklatring, så du vet litt om det å stole på ting, stole på utstyr og for å kunne gå til maks. Tror du det kan handle rett og slett om uvitenhet og det at man er liksom det, usikkerhet? Og nå ser jeg bort ifra undersøkelsen, men sånn generelt hos folk flest da. Ja, hvis jeg skal prøve å sette meg inn i opp og si hodet til folk flest, så tenker jeg, hvilket inntrykk har de av kunstig intelligens der ute? Og tenker, overskriftene handler stort sett om når det går galt. Ikke så veldig ofte om når det går bra. Kunstig intelligens brukes til masse nydelige, vakre, spektakulære, fascinerende ting der ute. Men overskriftene preges jo av at liksom en eller annen CEO i en tech-gigant sier at det her er en trussel på linje med klimakrisen, og de konkurrerer om å være Oppenheimer, og det er ikke måte på. Så det er ikke rart hvis folk tenker det er kunstig intelligens-greier. Det høres ut som en ordentlig dårlig idé. Hans Christian Holte, NAV, dere, som Inga sa, det er mange avgjørelser som tas og som har konsekvenser hver eneste dag. Men hvordan bruker dere KI i dag i NAV? Ja, jeg har lyst til å begynne med å si at det er så mange debatter om kunstig intelligens her i Arendal, og jeg kjenner litt sånn, kjenner meg litt hemmet av en sånn LinkedIn-post jeg så i dag tidlig, hvor det sto til debatten om kunstig intelligens fylle ut følgende. Altså først, dette er potensialet, så er det problemene, og så er det hvem du peker på som du mener har løsningen. Jeg tror det vi ser nå, det er at vi bygger tillit, som du spør om, gjennom å begynne forsiktig og forsvarlig. For NAV sin del så betyr det at vi ikke går rett på saksbehandling. Altså det er et veldig langt sprang å tenke at vi skal gå mot saksbehandling for å anvende kunstig intelligens. Men det vi kan bruke det til, det er mer å forstå brukerne våre bedre. Altså analysere data som gjør at vi gjør det. Og så er det som kommer på sikt er mer type beslutningsstøtte. Der har vi hatt blant annet et spennende samarbeid med datatilsynet. Vi har fått lov til å leke i sandkassa til datatilsynet, og det er vi glad for. Og det har gitt oss noen sånne foreløpige svar på
hvordan vi kan bruke kunstig intelligens hos oss. Når du har med å si liksom helt konkret, da, hva betyr det for brukerne det så langt da, det dere har brukt KI til? Sin åpenhet er jo viktig for tillit. Ja, bra, for brukerne så betyr det vel først og fremst at vi kanskje er litt bedre til å forutsi hva de trenger, hvordan nettløsningene våre fungerer, for eksempel. Mm. Vi har støttesystemer for å få det til. Mm. Og så har vi, altså bare for å ta det konkrete eksempelet med sandkasseprosjektet fra Datatilsynet, så var jo det for å se, kan vi bruke kunstig intelligens til å forutsi mer presist hvem som har behov for oppfølging i en sykemeldingsperiode fram i tid. Det er sånne såkalte oppfølgingsmøter som kommer etter en viss tid. Der hadde vi, det er noe som vi ikke har satt ut i livet i dag, og det er fordi det ligger noen juridiske utfordringer der. Og det er kanskje ikke så overraskende, men da er det sånn at vi har fått lov til, eller selve løsningen i seg selv, den er for så vidt grei innenfor dagens lovverk. Det som er utfordringen er å bruke reelle data til å trene opp den løsningen til å fungere godt. Og trening må til. Trening må til, og jeg synes også det peker på noe som jeg også tenker er en sånn type utfordring til rammene, lovverket rundt, ja, som jeg tror det må jobbes mye med her. Vi skal komme til sandkassa også litt mer, men litt det med rammer. Finns det liksom i det hele tatt, dette er til dere alle hvis dere har lyst til å svare, vi får se om vi rekker alle, men altså, finns det kjøreregler for bruk av KI i staten som på en måte setter noen rammer i dag? Nei, det vil jeg ikke si det gjør egentlig. Ikke veldig tydelige rammer i hvert fall. Så noe av det som jeg tror vi trenger, altså min opplevelse da, altså det er klart det er lovverk som vi skal forholde oss til. Men min opplevelse er at hver enkelt virksomhet er relativt overlatt til seg selv når det gjelder å tenke både på etiske spørsmål, og også kanskje på hvordan vi skal tolke eksisterende lovverk, som for så vidt ikke er laget med tanke på kunstig intelligens, at vi skal tolke det lovverket. Så noe av det jeg tror vi trenger, er å få de rammene tydeligere og få en mer sånn felles arbeid med dette. Og jeg tror det er viktig fordi, jeg har også lyst til å si det veldig tydelig, man blir, som Inga sier her, man kan bli litt sånn skremt av alle de risikoene som ligger der, alle farene. Jeg synes den største feilen vi kan gjøre, jeg kan gjøre som NAV-direktør, er å ikke bruke kunstig intelligens innen relativt kort tid. For jeg tror det kan gjøre at vi hjelper flere mennesker i Norge, rett og slett. Så det er en unnlatelsessynd hvis vi ikke klarer å bruke denne potente teknologien på en forsvarlig måte, og da trenger vi de rammene. Line, så du tok mikrofonen med en gang vi begynte å snakke om dette med kjøreregler. Ja, vi er jo opptatt i Datatilsynet av at det kommer frem at dette er ikke et lovtomt rom. Men det er helt viktig det du sier, Hans-Christian, at det er jo ikke etiske regler. Det er jo vi også veldig opptatt av at burde vært fremme. Så de juridiske, som du også sier, de juridiske reglene er ikke laget for KI. Man hadde ikke KI for øye da GDPR ble laget og trådt i kraft i 2016. Sånn at det må noe mer på toppen, det må noe til på toppen. Og vi etterlyser jo også veldig den debatten og den etiske diskusjonen om hvordan vi skal bruke det, som jo vil være supplerende og gi retning for det juridiske, hvordan man tolker det juridiske. Det er sjelden to streker under et svar i jussen også. Det er ikke matte. Så for eksempel en av de tingene som vi så i sandkassa med dere er jo denne interesseavveiningen og bruken av det begrepet berettiget interesse. Og det er klart, hvis man har noen føringer fra politisk hold eller fra forvaltningen på det, og man gjør en grundig utredning av det sammen, ikke at det en og en sitter og vurderer det, det er jo en kjempefordel for AS Norge. Men dit har vi ikke kommet ennå, dessverre. Og Øyvind fra Arkivverket, da, som du sier, det er liksom litt opp til etatene og virksomhetene selv i staten. Hva er din take på det med kjøreregler for KI i staten? Jeg tenker at vi har mye regelverk som er relevant, men det er som dere er inne på, det er jo ikke direkte koblet til denne teknologien eller denne problemstillingen. Det er jo ikke sikkert det skal være det heller. Det kan hende at
hvis vi skal løse alle problemer hver gang det dukker opp en ny teknologi, så vil det ta veldig lang tid å få glede av den teknologien som Hans Christian er inne på. Hvis vi klarer å løfte oss litt grann, og kanskje bli litt mer teknologiagnostiske, vi vet vi ønsker å dele data, vi vet vi ønsker å bruke data til andre formål enn det er samlet inn for, vi vet vi ønsker å lage livshendelser, og hvis vi klarer å finne noen hensyn eller prinsipper i fellesskap som ivaretar det, så blir vi ikke like redde, kanskje hver gang vi begynner å ta i bruk en ny teknologi, for vi vet at de hensynene er ivaretatt. Jon, som AI-direktør i Microsoft i Norge og Danmark, så regner jeg med at du er i mye kontakt med stater, eller flere nasjonalstater og virksomheter. Hvordan synes du, eller tenker du at når en aktør som dere utvikler mye KI-verktøy, hvordan greier da det, liksom, det offentlige å henge med? Vi opplever for det første at kanskje det er kanskje ikke kjernen i offentlig saksbehandling og helsetjenester og sånt noe som er de som er først fremme. Men vi ser veldig mye i statseide privatselskaper, og de som er litt sånn i periferien, sånn som lånekassen, domstolsadministrasjonen, folk som er litt mer sånn lukka systemer, der de ser en gevinst, og som ikke nødvendigvis er så personsensitivt og sånt som andre steder. Men så har det også stor, veldig stor, i Norge så er jo disse reguleringene, kjøreglene vi allerede har på GDPR og Schremstol, de er jo litt åpne for individuell tolkning. Så vi ser også en ganske stor forskjell mellom enkelte aktører, sånn som mellom NAV og skattedirektorat og sånt, ligger ganske langt fremme på både bruk av skytjenester og andre ting, mens andre ligger mer på gjæret, og det er kanskje også fordi, hvis jeg kan si datatilsynet, har liksom spilt mye av den der risikovurderingen og sånt nå over på virksomhetene, og der har jo vi også etterlyst større tydelighet fra datatilsynet sin side. Det er fint om vi ikke bare kan sitte her og være enige, men at vi også liksom skulle ønske at det skjedde mer fra datatilsynet sin side der da. Line? Ja. Det er veldig spennende det som vi også har reflektert rundt i datatilsynet, at mange av aktørene ute nå ønsker klarere svar fra oss, og det er vi veldig, veldig innforstått med, og vi prøver på det, men problemet og utfordringen vår er jo hvordan GDPR er satt opp. Og ansvarlighetsprinsippet er veldig tydelig i GDPR. Det er en stor endring fra det forrige regelverket, som også var et EU-regelverk. Der kunne man søke om konsesjon og få ja eller nei. Eller disse vilkårene, og så er det good to go. Det gikk man helt bort fra og snudde rundt og sa at nå er det ansvarlighetsprinsippet, det er opp til hver enkelt bedrift, selskap, statlig, privat, å vurdere det. Og det ligger jo i ansvarlighetsprinsippet, men hvis jeg kan være så ærlig og åpen på det, så er jo ikke det nødvendigvis, vi ser jo det nå etter 2018, det er ikke nødvendigvis den beste løsningen for å få til gode og helhetlige systemer, og en mer sånn stordriftsfordel, for nå er det jo sånn at alle sitter og gjør disse vurderingene på egen hånd, og da gjør kanskje NAV en annen vurdering enn skatteetaten, og det blir jo da en skjevhet i det norske systemet som kanskje ikke nødvendigvis er så heldig da, for tilliten, ikke minst. Holdt det. Ja, bare for å spille videre direkte på det du sier, så er det jo sånn at for eksempel når det gjelder håndtering av skytjenester, så kan jeg bekrefte akkurat det du sier, at det er litt tilfeldig, og på en måte det er variasjoner ute og går, ikke sant? Og det var sånn at jeg i et møte med skattedirektøren og politidirektøren som fanget opp noen forskjeller i hvordan de tenkte om skytjenester, som egentlig var litt sånn, som sagt, på vei ut av et møte, så skjønner jeg at her har jo vi forskjellig tenkning, som førte til at vi da satte oss sammen, egentlig på helt eget initiativ, for å se, ja, hvorfor har vi disse forskjellene? Hvorfor tenker vi forskjellig på disse spørsmålene som egentlig treffer oss med det samme utgangspunktet? Så det bekrefter jo i hvert fall også for meg at vi virkelig trenger den der mer sånn felles, tydelige diskusjonen. Og jeg tenker at her er det også sånn at det er til syvende og sist politiske spørsmål, en del av det vi snakker om her. Så hvilke virkemidler, hvilke mekanismer har vi for å engasjere politikken på dette området? Er det for eksempel en norsk offentlig utredning som bør jobbe med disse spørsmålene for å få en bredde i det, eller er det, det rister jo Inga på hodet, så da kanskje ikke synes kanskje det er litt sånn traust og treigt.
Men i hvert fall, så kom gjerne med forslag på hva det kan være, men jeg synes i hvert fall det å få et godt oppspill og rett og slett få ansvarliggjort det politiske nivået til å gjøre noen vurderinger her. Fordi hvis vi ser på... Og dere kan tenke, holde den tanken litt, hvem bør, hvis man skal begynne å ha politisk ansvarlig å gjøre det, så kan vi komme litt sånn, sirkle tilbake igjen til den om litt, hvis det er greit, hvis ikke du har et landingspoeng. Ja, jeg hadde bare lyst til å si hva jeg mener det er som. Og da tror jeg det i hvert fall tre stikkord, altså det er personvern som vi har snakket mye om nå, men bare for å bredde ut litt, så tenker jeg også at det dreier seg om altså risiko da, risiko for feil, ikke sant? Jeg mener bare for å gjenta det, den største risikoen er unnlatelsessynden og ikke få tempo i dette her. Men i tillegg så er det risiko for skjevheter i bruken av systemet, ikke sant? At det har vi eksempler på. Og det tredje, som Inga har demonstrert veldig tydelig, det er jo altså dette med forklarbar AI da. Altså at hvis det blir en svart boks, hvorfor NAV gjør et vedtak om uføre da? Ja, nei, du får ikke uføretrygd, det maskinen har sagt det, ikke sant? Ja. Det er ikke holdbart. Sånn at det er noe med å få den åpenheten og innsynet, transparansen, når vi bruker dette. Og det er også politiske spørsmål. Ja, og der, Øyvind, altså det, arkivverket skal jo ta vare på historien og sikre at man kan gå tilbake og se tilbake på hvordan beslutningene ble til. Og hvis beslutningene er skapt av en algoritme, hvordan skal arkivverket ta vare på det? Ja, det var et komplisert... Det er komplisert, men vi har jo snakket litt om det. Det var bare derfor jeg tenkte at det henger jo litt på det som Holte snakker om her. Jeg tenker arkivverket har jo vært premissgiveren for god dokumentasjonsforvaltning i over 200 år. Ja. Og så har jo Norge vært ganske god på det. Og det er en av grunnene til at vi har internasjonalt unik høy tillit også til samfunnet. Så har teknologien endret seg mye, kanskje spesielt siste 30 år, så vi ser jo at måten vi implementerer de hensynene på, eller varetar de på, den har jo endret seg dramatisk og endrer seg månedlig, nesten. Men jeg tenker hensynene er jo de samme i stor grad. Vi ønsker å forstå hva som har skjedd. Vi ønsker å se spor. Vi ønsker å vareta åpenhet, etterrettelighet, og gjennom det sørge for at tilliten opprettholdes, da. Og jeg tror det er ingen enkeltaktør som har svaret på det her. Så jeg er litt tilbake til at vi må finne ut sammen hva som faktisk fungerer for oss som samfunn, og finne noen prinsipper i fellesskap. Og så har vi mye kompetanse i arkivverket. Vi er ganske gode på dokumentasjonsforvaltning, og så har vi noen virkemidler. Du må holde mikrofonen litt nærmere. Du kan nesten spise den. Men hvor er det relevant at arkivverket er med å diskutere rammer for utvikling av KI i staten, tenker du? Hvilke arenaer? Ja, arenaene, de er vel kanskje ikke etablert enda. Men jeg tenker det handler jo om alt som gjelder å ivareta tillit, å ivareta de sporene, å ivareta etterrettelighet. Vi har en unik kompetanse på det området. Og ikke minst så har vi en del virkemidler. Vi er gode på veiledning, vi har et lovverk, vi har forskrift, vi har standardisering. Alt dette er jo verktøy som vi sammen kan bruke for å ivareta det vi ønsker å ivareta. Men vi må legge det på rett nivå. Så er det også en del data i arkivene. Vi har milevis med papir og dokumenter. Er det noe som kunne vært treningsmateriale, tror du? Ja, det er helt åpenbart. Og det er jo allerede det når det gjelder språk. Vi bruker det i større og større grad til å forstå sammenhenger. Det ligger garantert noen bomber i arkivene om ting som har skjedd historisk som vi ikke har oppdaget enda, fordi vi ikke har sett sammenhengene. Så det kommer nok til å dukke opp etter hvert. Og så er jeg spent på om vi klarer vi å bruke det til å forstå mer av hva som kommer til å skje. Altså mer til prediksjon, men det er jo på barnestadiet forløpig. Men Line, dere har jo denne sandkassa som vi har vært innom, og treningsdata har vært noen utfordringer. Vi vet at dere sier nei til ting som virksomheter vil teste ut. Hva er det som gjør at dere... hvilke ting er det dere sier nei til? Og hvorfor? Ja, mange vil sikkert synes at vi sier nei til for mye, men vi har nå det regelverket vi er satt til å forvalte i Norge og i Europa, og det setter jo føringer på hva man kan gjøre med innsamling av og bruk av data. Og det er veldig mye, altså AI eller KI lever jo av data for å kunne utvikle. KI må man ha data og analysere, og det er jo det de lever, eller KI-en lever og
er grunnlaget for den. Og hele vårt regelverk som vi forvalter går jo på hva man har lov til å bruke de dataene som man har samlet inn, for eksempel arkivverkets formål, ikke sant? Og hva man kan bruke det til som subsidiære formål. Og de opprinnelige begrunnelsen for å ha disse dataene omfatter kanskje ikke det å utvikle kunstig intelligens. Og det må vi jo bare, der har faktisk ikke datatilsynet noe handlingsrom, med mindre vi får da avgjørelser enten fra EU, Europadomstolen, Menneskerettighetsdomstolen, eller fra Norsk Høyesterett som sier noe annet. Men det har vi ikke per i dag, så vi har veldig lite handlingsrom. Men jeg ønsker å undersøke også at vi ser fordelen. Det var jo et stort ønske i Sandkassa med NAV å få til dette, men vi kan ikke si noe annet enn nei, eller at vi må justere og prøve å finne andre løsninger når vi sitter der med det regelverket vi har. Og GDPR er ikke optimal i forhold til kunstig intelligens og utvikling av kunstig intelligens. Den setter noen rammer som er tydelige. Men de er jo satt av en grunn i forhold til at man har et politisk ønske om at det skal være et godt personvern i Norge også, eller i Europa i forhold til GDPR. Og jeg tenker at det er utrolig viktig å ha med seg inn i den tillitsdebatten og fokuset på det, at godt personvern, riktig personvern, er helt avgjørende for at både man som saksbehandler, for det var jo et av de tingene vi så i NAV-prosjektet vårt med dere, at saksbehandlerne må også ha tillit til den kunstig intelligensen eller det systemet de skal bruke. Så tilliten går mange veier, men åpenbart også utad. Hvis man har godt personvern og kan være trygg på det, så er det en avgjørende bestanddel i den tillitsvurderingen som folk gjør. Og jeg synes det som du reflekterte rundt innledningsvis, Inga, rundt dette med at folk skjønner hva spørsmålet, hva er det dere egentlig spør om, det går jo litt i kjernen på det også. Hvis man på en eller annen god måte kan fortelle at ja, dette, her har vi godt personvern, her har vi gjort en grunnleggende vurdering, og dette er gjort i samarbeid for eksempel med datatilsynet. Vi ønsker oss jo masse mer ressurser til sandkassa vår. Vi skulle gjerne hatt mange flere sånne runder som vi har hatt med dere, og være med å finne løsninger. Dialogbasert veiledning er jo en av de tingene som vi virkelig har tatt tak i, men vi har ikke ressurser til det. Det ønsker vi oss. Og en politikk ønsker vi oss. Det er veldig spennende om vi kan komme inn på det også. Men Inga, hvor kjapt med dine øyne er det, eller hvor mye haster det, for eksempel datatilsynet for handlingsrommet, så man kan si ja til mer, tenker du, fra ditt perspektiv, eller tenker du at det er viktig? Jeg tenker det er viktig, la meg starte i den enden, fordi at altså det ene er at her er det en helt spektakulært kraftig teknologi, som vi ikke klarer å bruke til å løse problemene våre, selv om teknologien er meget godt egnet til å hjelpe oss til å løse problemene våre. Så det, jeg mener at det er direkte uetisk hvor lite av det her handlingsrommet vi faktisk utnytter. Så spørsmålet er hvordan skal vi klare å utnytte det handlingsrommet, og det er åpenbart ikke trivielt. Det er veldig mange smarte mennesker som prøver å få det her til å fly, og vi klarer ikke å få det til å fly. Og kanskje er vi nødt til å innse at systemet, sånn som det er rigget, jobber litt grann imot oss. Altså det ene er hvilket handlingsrom man har, men det andre er tregheten i systemet. Da. Mm. Og det, jeg blir ofte spurt liksom, hvor fort går utviklingen nå, og jeg tenker at det er et spørsmål, eksempel på et spørsmål som er vanskelig å svare på, så svarer jeg 80 km i timen, ikke sant? Nei, det går dritfort. Ja, det gjør det. Og det neste spørsmålet etter det, altså folk spør hvor fort går utviklingen, fordi at de har lyst til å liksom illustrere det at her kan det gå galt av sted veldig fort. Så det er neste spørsmål, hvordan skal vi sørge for at det ikke går galt av sted? At det ikke generativ er beslutten på menneskeheten og i det hele tatt. Og jeg tror ikke at vi klarer å forby oss til en trygg verden, for at veldig mye av denne utviklingen skjer utenfor våre landegrenser og utenfor de reguleringene som vi har å spille på. Så jeg mener at en bedre strategi er å sørge for at vi bruker kunstig intelligens til å løse problemene våre og på en god måte. Altså oversvømme verden med bra AI, om du vil. Jeg tenker at vi må bort fra en forbudslinje, og jeg anklager absolutt ikke datatilsynet for å med overlegg legge seg på en sånn linje. Men det kan hende at vi må ta et steg tilbake og tenke, hvordan skal vi endre systemet? For systemet er ikke rigget for å løse problemene våre nå på denne nye måten. Jeg bare sier veldig kort til det vi er. Vi må ta et steg tilbake, og det er sikkert mange gode grunner til det, men jeg må bare undersøke at det vi er ikke da bare AS Norge eller norske staten. Det må skje på europanivå, på internasjonal nivå, gitt regelverket at det er europeisk. Jon, du var jo veldig... Men vi er ikke med i EU, så det er...
lite realistisk at vi skal få til, så spørsmålet er, hva kan vi... Så dette går helt... Vi implementerer alle forordninger, alle direktiver som kommer, omtrent... Vi er flinkest i klassen juridisk på å implementere direktiver, så det spiller ingen rolle om at vi ikke er med i EU på akkurat det der. Men det som er viktig, det er jo at vi ikke kommer til bordet på samme måte. Vi nemlig. Får bare alle ting. Så det er et viktig poeng. Nemlig, ikke sant? Det er greit at vi tar det som kommer og vi er flinke til å implementere, men skal vi ta et steg tilbake og si hvordan skal vi endre det, så tror jeg ikke det er realistisk å si at vi skal endre hva som kommer fra oven eller fra EU. Da må vi spørre oss i det systemet som vi opererer i her i Norge, hvilke endringer må vi gjøre? Men vi kommer til noen bord, altså, bare for å si det, og vi har muligheter innenfor EDPB for eksempel. Nå ble det temperatur her. Ja, og det er bra, og jeg tror vi fortsetter med det når jeg gir ordet til deg, Jon, for du var jo frem på Ja, fordi når jeg hører på dere, jeg er veldig opptatt av at når vi snakker om disse problemstillingene her, at vi ikke gjør det alt for sånn vondt og vanskelig og snakker om alle de kontroversielle problemstillingene, og det å for eksempel det at AI plutselig skal faktisk ta et vedtak, det forslaget kommer ikke fra oss. Vi kaller AI-assistentene våre for co-piloter for en grunn, og det er fremdeles mennesker som skal ta beslutninger og være i sentrum, men all den informasjonsinnhentingen og bearbeidingen, og det å begynne å etter beslutningen er tatt, og da forklare og formidle ting til brukeren, det er de områdene der vi kan se en stor produktivitetsgevinst. Mm. Og vi har allerede hatt masse AI-workshops med NAV i våres. Jeg vet ikke om jeg burde si dette eller ødelegge noe. Og en del av de problemstillingene vi der ser i, det går på sånne enkle ting, sånn som transkribering, oversetting. NAV har jo dere gir en sånn liten bok til alle veiledere som heter Fra gammel navsk til godt norsk, som er sånn der hvordan man skal forklare ting til brukerne, som er kjempebra AI-caser for hvordan du kan bruke en AI til å liksom faktisk forbedre og bruke mer tid med brukerne, få bedre kvalitet på tjenestene, øke åpningstidene på NAV-kontorene, sånne ting, som, og det er der vi ønsker å ta tak i først, og ikke liksom se på liksom de store kontroversielle problemstillingene. Det kan vi ta annen omgang. Vær så god, Holte. Jo, takk. Veldig fint oppspill, Jon. Jeg tenker det er et veldig godt eksempel. Altså det med språk, og se hva vi kan gjøre der. Og det er kjent at NAV vasser i gammel navsk, ikke sant? Og vi jobber trutt og iherdig, og dette er et sånt veldig godt eksempel på hvor AI kan virkelig få fart på disse tingene. Og jeg har lyst til gjerne flere sandkasseprosjekter, at vi kan liksom jobbe på den måten. Jeg tror det er veldig, veldig konstruktivt og lærerikt for oss. Og så tror jeg at Øyvind i stad var inne på et veldig viktig poeng, og det går på rett og slett å se på hva slags diskusjon vi trenger som kan føre til lovendring, altså innenfor de rammene som Norge har, som jo er disse direktivene, og som på en måte rammer oss inn, men allikevel jeg synes det spørsmålet som dreier seg om en personvernlovgivning som veies opp mot hensynet, eller altså hvor personvern ses i sammenheng med hensynet til det vi alle snakker om, også her i Arendal, deling av data, få offentlig sektor til å henge sammen, og også det å bruke data på nye måter, som jo AI er det vi snakker om. Jeg synes det er et helt sentralt spørsmål, og liksom den synes jeg er litt sånn, den vaker litt for langt nede og kommer ikke ordentlig opp til diskusjonen. Nei. Men Øyvind, i forhold til det med regulering da, hva tenker du om særregulering for Norge eller ikke? Ja, jeg tenker det viktigste er at vi ikke får panikk fordi det dukker opp teknologi som vi ikke forstår. Og som Inga var inne på i sted, så Norge har ingen mulighet til å stoppe denne utviklingen. Men det vi kan få til, vi kan spenne bein på oss selv og ikke få glede av mulighetene. Og der er vi vel allerede, kanskje. Og hvis vi setter det litt i kontekst, at vi vet at fremover vi må øke takten, mer brukervennlige, digitale, effektive tjenester for innbyggerne i Norge, det er helt nødvendig. For noen år siden var Norge på pallen når det gjaldt digitalisering i verden. Der er vi ikke lenger. Vi faller bare nedover og nedover og nedover. Og hvis vi ikke tar i bruk mulighetene, så taper vi. Så jeg tenker vi i større grad må jakte. Vi må ha tilstrekkelig grad av kontroll, men vi må også ha et handlingsrom. Og det er vanskelig å se nå. Og så tror jeg kanskje, det ble et diskusjon her, Hans Christian, når du foreslo NOU. Men her tror jeg kanskje vi må ha to tanker i hodet på en gang. For vi må løse noen kortsiktige problemer nå. Muligheten er der, vi må bruke de nå.
men vi må også tenke litt på lengre sikt, sånn at ikke vi snubler i dette hver gang det skjer noe nytt. Hver gang Inga kommer med noe nytt fancy som vi kan bruke, så kan vi ikke stoppe opp, ikke sant? Så vi må få løftet oss litt grann. I Nederland så har det allerede vært en stor AI-skandale. De valgte å bruke en algoritme for å se hvem det var sannsynlig at det kunne bli trygdemisbrukere. Kjempeide. Konsekvensene var ganske formidable. Det var tusenvis som ble rammet. De måtte betale tilbake penger, eller fikk krav om å betale tilbake. Det var tusenvis av barn som ble satt i fosterhjem. Ifølge politikere så var det folk som tok selvmord på grunn av skandalen, og statsministeren gikk av. Kan det skje her på grunn av KI? Ikke akkurat det. Nei, men altså lignende politiske skandaler da, som følger av bruk av, og personlige skandaler som på bruk av KI. Nei, altså helt seriøst så mener jeg jo at, og det snakker vi om i den diskusjonen her, altså forsvarligheten er langt fremme når vi diskuterer dette. Det er bra, og så er det kanskje noen av oss som sier at la ikke det være det eneste som er langt fremme, la det også være den ambisjonen og utålmodigheten. Men for å svare på spørsmålet ditt, jeg tror vi har gode forsvarsmekanismer, da, for å kalle det det, i Norge, som gjør at vi ikke havner i en sånn type skandale. Hva tenker noen dere andre? Jeg tenker at her var det en statistisk modell som tok inn noen opplysninger, og så spyttet den ut et tall. Det at en statistisk modell spytter ut et tall får ikke statsministeren til å gå av, og store skandaler til å skje. Det er hvem som bruker det tallet til hva som har noe å si. Så det her er igjen en sånn narrativsforskyving, da. Det var ikke AI som fikk det her til å skje, ikke sant? Pluss minus gange dele, og så var det andre ting som fikk det her til å skje. Så da går vi inn i en sånn ansvarlig brukdiskusjon. Det er ikke verktøyet, det er bruken. Ja, til første orden. Prøv å gjøre det enkelt, ja. Ja, bra. Jon? Fra Markedsføringens side så har jo vi hatt noen responsible AI-prinsipper i en del år som vi etterfølger veldig sterkt selv. Så det betyr for eksempel at vi i felten, jeg kan si nei til prosjekter, jeg har sagt nei til prosjekter, og det Nederland AI-prosjektet for eksempel, det er sånn typisk. Hvis en kunde kommer med en sånn løsning, så vil vi sagt nei til å være med på det. Mm. Så det er også... Big tech er også til en viss grad selvregulerende litt innenfor sånne ting. Mm. Men så er det da fremover, det er jo allerede vedtatt denne The AI Act i EU. Hva slags konsekvenser kommer den til å få for oss? Du sa den implementeres. Du sa ikke det direkte i sted, men du sa det. Vi er EØS-medlemmer, vi følger det som skjer i EU. Ja, vi kommer jo helt sikkert til å få den på bordet og skal jo implementere den. Det har vi jo jobbet med internt i Norge. Og det er jo en diskusjon om hvem som skal gjøre hva i forhold til det regelverket som kommer av tilsynsmyndigheter og organer i Norge. Men det er jo en iboende treghet i juridisk regulering som gjør at den mest sannsynlig er utdatert når den da kommer og skal fungere operasjonelt og effektivt i samfunnet. Så juridisk, eller den måten å regulere på er kanskje ikke riktig. Det tror jeg ikke vi nødvendigvis har hatt en god nok diskusjon på, hverken i Europa eller i Norge. Og at vi må kanskje se på muligheten for å finne andre måter, litt som vi var inne på innledningsvis, retningslinjer, andre typer føringer, et politisk engasjement og en diskusjon som gir føringer for hvordan vi på vårt nivå skal agere rundt denne type ny teknologi, om ikke det er nødvendigvis så ny da, som du skriver om også, Inga, så jeg tenker at den kommer vi til å få, vi kommer til å måtte forholde oss til den. Hvis ikke det skjer noe som ikke har skjedd før, på at man velger å ikke implementere den i Norge, men vi ser allerede nå at når vi går gjennom utkastene og det som ligger på bordet i EU, at den er utdatert. Så selv om den er fersk, så er den allerede ubrukelig egentlig? Ja, den har jo ikke trådt i kraft engang, og allerede, jeg vil ikke si at den er ubrukelig, men det er flere elementer av den som på en måte er problematisk. Da. Men kan den ikke bare bruke KI til å løse dette? Altså, kan ikke det komme opp med svarene? Det var veldig noe hun selv oppgitt ut en gang. Vi dropper det.
Dette har kanskje vært litt dystert, altså, eller mørkt, i hvordan vi har sett mye problemer. Men jeg tipper det, det er så mange AI-arrangementer her under Arendalsuka, jeg tipper det er mange som er paradisiske i beskrivelsen, så det tror jeg går greit. Men hvis vi vrir litt på det og bruker en mer positiv linse, det har jo vært noen politiske skandaler som ikke skyldes KI, og virksomhetsskandaler som ikke skyldes KI. Kan statens bruk av KI fører til at vi får færre politiske skandaler eller saksbehandlerskandaler? Ja, du kan gjerne svare, Holte. Først og fremst så kan KI gjøre at vi løser samfunnsoppdragene våre bedre, altså. Det er det aller viktigste. Så jeg tenker det går både på brukt på en god måte, og det er jo, ikke sant, det er bruken som teller, og brukt på en god måte så er det både å jobbe med bedre kvalitet og med liksom, større fart, mer effektivitet. Og det er det som vi har snakket om her, det er ikke la KI gjøre vurderingene for oss, la skjønnsutøvelsen skje der, men det er beslutningsstøtte, det er læring, det er liksom, det er de oppgavene der. Og jeg har lyst til også å si at det er masse engasjement i NAV knyttet til disse spørsmålene. Vi har teknologimiljøer, vi har jurister som jeg gjør meg trygg på at NAV vil gjerne ha en tydelig rolle i utviklingen her videre, innenfor de rammene som vi har. Da. Men altså at, jeg ønsker at NAV også spiller en rolle og lener seg litt fram i dette, fordi jeg mener det er helt nødvendig å bruke disse mulighetene her. Hva tenker du, Øyvind? Kan KI gjøre at vi får mindre saksbehandlerfeil? Ja, vi må jo tenke på dette. Hva er det en saksbehandler gjør da? Ikke sant? Du tar imot masse informasjon, og så skal hodet ditt begynne å prosessere. Du gjør noen antakelser, du bruker litt logikk, du gjør litt prediksjon oppi vårt hod også, og så er det kanskje noen følelser involvert, kanskje noen personlige meninger for alt vi vet. KI jobber jo litt på samme måte. Det er en annen type logikk, det er mye prediksjon, men det er jo ikke følelser. Så potensielt, over tid, så kan vi jo få en mer objektiv stemme inn i dette. Og så tror jeg kanskje vi er inne på det med at KI skal støtte mennesket. Så hvis du kan få en objektiv kopilot da, ved siden av deg, som kommer med et syn som du kan reflektere over, så er det vanskelig å se at dette ikke blir bedre, synes jeg. Ja, jeg synes jo det er veldig spennende tanker og refleksjoner fra begge, og igjen så tenker jeg det med tilliten hos saksbehandleren også, for å sikre at man får bedre beslutninger og bedre avgjørelser og raskere, så må jo de ha tillit til at det blir riktig, og at det er en positiv da, en riktig kopilot da, som dere bruker i Microsoft. Så jeg tenker jo at det kan være et veldig, veldig viktig verktøy fremover som vi må i Norge, for å ikke bli helt aktorisert, så må vi åpenbart ta det i bruk. Men altså, det virker jo som en evighet så fort som det går med AI, men det er jo ikke i en gammeldags land, så det er ikke så lenge siden vi hadde dette oppropet fra folk som jobber i teknologibransjen og eier, og som var bekymret. Det kan jo påvirke folk som kan lite sånn som meg. Er det noen grunn til å være bekymret? Det var ikke det jeg skulle si da, vet nei, du, så det, men Inga kan svare på det. Ja, det er noen grunner til å være bekymret, men altså, ikke de grunnene som vi har blitt servert opp å si fra Hollywood, og her får vi maskiner med selvbevissthet og i det hele tatt. Jeg mener at det er mer grunn til å være bekymret for, altså, rundt, altså, hva liksom adferdsbasert markedsføring for eksempel gjør med våre kritiske sans og autonomi, og virkelig der har jeg bare lyst til å gjenta det at vi ikke får utnyttet det positive mulighetsrommet her. Det er min største bekymring. Så da vi begynte jo med det, med tillit til staten hvis den bruker KI, og hvis vi skal nå komme tilbake igjen til det, hvis vi begynner med det, Øyvind, hva tenker du, er det grunn til at folk skal ha tillit til staten selv om KI brukes? Så kan jeg høre deres take på det helt til slutt. Der. Jeg tenker jo at hvis vi gjør dette riktig, så er det jo grunn til å ha større tillit til staten, som vi har vært inne på, mener jeg. Men da må vi gjøre det riktig. Og det er mange utfordringer med det, mange har vi vært inne på. Noe har vi ikke vært inne på. For eksempel så en del av oss har jo mange virkemidler. Lov, tilsyn, Riksrevisjon har revisjon.
Hvis logikken er litt annerledes da, hvis sporene skapes annerledes ved utstrakt bruk av KI, hvordan bruker vi de virkemidlene effektivt for å opprettholde tillit i en litt annen forvaltning enn det vi er vant til? Det må vi også jobbe med her. Ja. Dere andre, så, Jon, tenker du at folk skal ha tillit til en stat som bruker KI? Ja, jeg vil heller snu på det og si at i Norge så er vi en unik posisjon nettopp på grunn av at vi har den tilliten. Når jeg snakker med mine kolleger i andre land, så er jo de forbauset seg. Hæ? Deler folk det med andre i Norge? Gjør de virkelig det? Og dette er andre europeiske land, ikke bare USA. Så vi er i en situasjon hvor industrier deler data med konkurrenter og sånt for å prøve å løfte ting. Og det er en unik posisjon faktisk til å bruke AI og en unik posisjon som Norge er i. Vi er nesten på tampen, men jeg håper vi kan komme igjennom alle. Jeg tror en nøkkelord er også kunnskap for at vi skal kunne si at ja, det er forsvarlig å ha tillit til staten når de bruker KI, så må de ha, de som blir spurt, må ha kunnskap om det også, og det å ha transparens, det er jo et ord vi ikke har snakket så mye om her i dag, men det tror jeg er helt avgjørende også for at vi skal kunne opprettholde den tilliten. Folk må skjønne hvorfor fikk man ikke uføretrygd, og det må vi bruke mye tid på. Så kunnskap både hos de som tar det i bruk, men også de som blir på en måte møtt med det. Og det, kunnskapen hos saksbehandlere tror jeg også er helt avgjørende for at de skal stole på at det de avgjør og den beslutningen de tar, eller vedtak de fatter, er riktig. Ja, jeg er veldig enig med alt som har blitt sagt, så for å prøve å legge til noe her nå, jeg tenker vi må kreve det samme av AI-systemer eller systemer som vi krever av mennesker. Så vi har veldig mye på plass her nå. Vi forventer etterrettelighet og at man ikke skal volde skade og ansvarlighet og så videre. Og jeg tenker at det er egentlig kun et moment som kommer til her som vi er nødt til å kreve eksplisitt, som vi ikke krever eksplisitt av mennesker, og det er nettopp det her med forklarbarheten. Vi mennesker er vant til å måtte forklare våre intensjoner for andre. Det er liksom veldig viktig for at vi skal fungere sosialt. Ingen AI-systemer bare håper seg oppstår og er i stand til å forklare seg selv til mennesker. Så jeg tenker egentlig at det her er det eneste liksom helt nye momentet. Ellers har vi liksom måter å formalisere tillit i samfunnet på plass, og så er spørsmålet hvordan skal vi få det her til å fly nå med AI. Fordelen med å stå på denne siden, Hans Christian, er at du får siste ord, men det må være kort. Ja, ulempen er at alle poengene er tatt, så det er veldig enig i det som er sagt her. Jeg bare lyst til å legge til at det som nå skjer ute i virksomhetene våre, i tillegg til alt det vi har snakket om nå, det er at saksbehandlerne rundt omkring i NAV og Arkivverket og andre steder, de bruker ChatGPT og andre løsninger rett og slett for eget for godt befinnende, ikke sant? Og vi har laget en veileder i NAV nå også for å liksom prøve å hjelpe oss til å bruke det på litt fornuftig vis da, ikke sant? For at det er noe som plutselig er en del av arbeidshverdagen til folk rundt i Norge på også en sånn type bare enkeltpersonsinitiativ. Tusen takk for at dere kom og pratet om dette temaet og kunstig intelligens. Det blir garantert ikke siste gang at dere gjør det og vi får høre på, men jeg synes det har vært lærerikt. Jeg håper dere har hatt fint, dere som har vært her og lyttet på, og dere som har følt med på streamen. Takk for oss.